Hallo, da vi på gang, på vei innover nå. Men jeg skulle ha byttet den ene gassen min, så nå har jeg vært innom to steder. Altså gass med industrikobling, det har de ikke. Det, enten så har de ikke så mye av det, eller så er det utsolgt, jeg vet ikke. Så jeg skal teste en gang til, i en siste plass, så får vi se. You are like old dust over me, just like an angel set me free. Da, Circle K i Moss, de hadde en 10 kilos komposit igjen. Den kjøpte jeg. Så neste sted vi ses på nå, det inne på messa. Hallo! Da har jeg kommet frem til Caravan Expo. Det var litt morsomt når jeg kom hit, for det første, altså det er jo masse bobiler her, jeg skal vise noe etterpå. Det første han spør om er jo om jeg har forhåndsboket plass, altså bobilplass til å sove. Og det har jeg jo. Og så sier han ja, da må du inn her. Og så går jeg jo inn der. Der får jeg to skilt som jeg skal henge i vinduet, og jeg får billett som jeg skal ha rundt hånda til i morgen. Og så fikk jeg noe lesestoff. Og det fikk jeg i den posen her. Skal jeg se hva det er for noe. Veldig mye ting å ta. Vi ser. Her står det altså hva som skal skje i morgen. Caravan Expo. Så er det noe sånn velkommen. Oi. Så er det to blader, bobil og karavan. Og så er det husvagnens liv. Og så er det din fritid. De abonnerer jeg faktisk på fra før, så den... Men jeg vet ikke om jeg har den her, om jeg har den nye. Ligger sikkert i postkassa. Og så var det bobilen. Norsk Bobilforening er det som har den. Så det var oppe i posen. Jeg skulle gjerne hatt noe mat da, men det var det ikke det. Men nå har vi jo kommet frem, og da hører jo den med. Komme fram ølen, eller støttebens øl, kall det hva du vil, jeg kaller det for komme fram øl. Så nå skal jeg kose meg med det, og så skal jeg se om jeg finner noe matbutikk, eller noe kiosk, eller et eller annet, fordi jeg har jo dratt alene, og du vet, da planlegger jo ikke jeg sånne ting i det hele tatt. Det er gjerne Sunanta som planlegger det, men hun er ikke med, for hun måtte jobbe. Så da skal jeg åpne. Skål! Her nede har vi messehallen. Stilig bygd da. Ser liksom X-en. X-en der. For Expo. Masse bobiler. Det kommer vi inn der borte, og så kjørte jeg bortover her, og ned hit, og nedover der. Der kom han som følte meg. Kommer det sikkert en annen borte her, tenker jeg. Det var litt morsomt å stå blant de gutta her, da. Se, skyene er... Det er ikke mye sol i dem her. Det kom noe regn i stad, men det har gitt seg nå. Ser som at jeg er på vei bortover der, egentlig. Vi får gå ned til messehallen og se om vi ser noe. Altså, messehallen er jo stengt nå. Det stenger jo klokka 6 hver dag. I dag er det jo torsdag. Så det er første dagen i dag. Her ser vi jo litt av det. Ser vi dem står der nede. Se om jeg kan zoome litt inn.
Ja. Men vi kan... Vi kan gå ned her borte, tenker jeg. Vi ser der. Det er hotell her også. Moxie Hotel. Meeting Point, Norway. Da vet vi at vi i Norway i hvert fall. Vi får gå ned her. Her hovedinngangen, ser det ut som. Når vi inn der vi skal i morgen. Så det noe Cartago. Stilig. Bybobil. Kan vi snike oss bort her? Vi gjør det. Ser vi hva som her borte. Det står to bo... Nei, by... Bybobil heter det. Det er for vanskelig å si. Jeg kaller dem bare van. Van kan vi kalle det. Men det her jo bare... Campingvogn? Nei. Der står det en bobil. Inni der. Benimar. Der, Polar. Jeg vil jo ikke ha noe campingvogn. Jeg har bobil. Jeg har bobil da. Jeg skal ikke kjøpe noe. Det ser jo ganske nytt ut det her da. Her oppe kommer man jo inn i det teltet. Så det står jo bobiler hele veien. Og vi står jo borti her noen sted. Oppi her så det noe sånn der kebabskiosk, pizzakiosk. Så vi får ta turen dit. Det var det nærmeste som var. Altså butikken var vel... Jeg vet ikke, jeg 2,5 kilometer unna eller noe sånt, så får se i morgen, og så får vi se hva de har inn på messa. Action i Oslo. Den her var stilig. En sånn egen platting. Vi sjekker ut i morgen. Da ble det en slik en babse da. Med noe jalapeno og kjøtt og hele pakka. Jeg husker jo ikke hva det het, da. Så klart. Men jeg kan legge det under her. Altså, det var vel... Jeg tipper 4 minutter å gå, ja. Ifra her jeg står nå. Ikke langt i det hele tatt. Og de hadde kebab, pizza... Sanne ting. Da maten konsumert, og... Klokka snart 8:50. Det altså 11 ute og 18,5 inne. Så nå skal jeg titte litt i den bladen jeg fikk i stad, og så skal jeg titte litt på hva som skjer i morgen. Jeg skal nok undersøke han Per Vie, i hvert fall. Vie Veier. Og så blir det jo gå masse å titte, så nå tenkte jeg skulle ta en telefon til Sunanta og høre hvordan hun har det hjemme. Så da ses vi i morgen tidlig. God natt!